sånn romavlytting og sånt. Så jeg sa at nå må jeg ta opp alt. Neida. Dette er viktig. Når vi bruker tekstbehandleren som Microsoft Word, så kan vi selv velge formaliseringsnivå. Mange bruker Word som om det var en gammeldags skrivemaskin. Altså de skriver bokstavene bortover. Og så har de stor overskrift, så lager de store fonttyper. Så de bruker Word som en avansert skrivemaskin. Problemet er at du får ikke mye ut annet enn det du får ut fra en avansert skrivemaskin. Hvis du representerer overskrifter som standardstil, eller bruker store fonter for markert overskrift, så kan du øke formaliseringsnivået ved å si at dette er en heading. Hvis du sier til Word at det her er en overskrift, og du har flere typer av velge mellom heading 1, heading 2, heading 3, jeg har lagt opp knapper oppe på skjermen min, så det er veldig lett å skifte. Hva får du med det? Jo, 1. Word passer på at overskriften ikke kommer nederst på siden. 2. Du kan lage automatisk innholdsfortegnelse. Det er store fordeler. Ikke på et dokument på to sider. Det kan du ikke skrive med blyant eller med skrivemaskinen for min del. Men når du begynner å arbeide med større dokumenter, så får du fort problemer om du ikke bruker disse mulighetene her. Vi kan referanser. Du kan skrive C kapittel 4. Men hva hvis du setter inn et nytt kapittel foran kapittel 4? Da burde det egentlig stå C kapittel 5 der, sant? Eller hvis du fjerner kapittel, eller flytter kapittel 4. Så hvis du legger inn referansen på den måten der, så får du problem. Word tillater deg å legge inn en dynamisk referanse. Nå heter det reference. Koble opp. Se kapittel, skriver jeg. Og så legger jeg en dynamisk referanse til kapittel nummer 4. Hvis det flytter seg, så vil den dynamiske referansen bli ajourført og oppdatert. Se figur 3 igjen. Du legger inn en dynamisk referanse. Hvorfor det? Jo, for figur 3 kan endre seg. Igjen, ikke et problem hvis du har en eller to figurer i notatet ditt. Men hvis du skal begynne å skrive 650 sider, hva pokker det her er, så er du håpløst ute hvis ikke du har gjort sånne ting. Og jeg ser folk rundt om i kommune, fylkeskommune og firma sitter der og har store problemer med å ajourføre notatet, for det skjer jo endring hele tiden. Det er jo det som er gevinsten med databehandling, at det kan skje endring hele tiden. Og hvis du ikke har gjort her fornuftig, så får du en masse ekstra arbeid som gir deg absolutt null uttelling. I tillegg vil det være masse ekstra feil i dokumentet ditt som du får straff for. Så det er en enormt fordel å løfte formaliseringsnivået. Men som sagt, er det ensidig dokument, og jeg vet det blir et ensidig dokument, så tar jeg overskriften og så trykker jeg bold, og det er min overskrift. Ferdig med det. Men når du begynner å lage rapporter allerede ved en 10 sider og mer, så er gevinsten med å formalisere veldig høy. Og Word har en hel høy med sånne muligheter. Alle tekstbehandlinger har det. Nettopp fordi de er så nyttige. Cross-reference stod der som et begrep. Ja, du finner de. Nå er problemet her at dette er en Word-versjon som jeg ikke er god på. Men vi kan se om vi klarer å få det til likevel. Ja. Det er selvfølgelig å finne det. References, vi håper her. Cross-reference. Ok, vi må ha noe cross-reference da. Innledning. Fryktelig style. Hvor er heading 1 henne her da? Hvor finner jeg den? Høyt. I siden av 5. I siden av? Det er der, noen skal på H, borte der. Andre. Venstre. Nå er venstre. Ja, H, ja. Heading av visen som begynner. Heading 1, ja. Ok.
men hva neste kapittel, hva er det for noe? Det er tull. Det er også heading 1. Og så skal jeg ha tall på disse kapitlene. Nei, nå satt han til normal. Det var ikke min mening. Change style. Nei, det er den. Jeg har lyst til å ha modify, så vil jeg si at jeg skal ha... Altså, i min gode gamle Word, så er det en annen versjon her, skal vi se... Nei, skal vi se. Hvorfor vil jeg ha kapittelnummer jeg her? Numbering. Yes. Jeg tror det blir feil numbering da, men det får vi noe godta. Ok, så her skal vi legge inn referanse. Se kapittel. Jeg håper det gikk bra med den nummereringen. Da går vi på references. Cross-reference. Velger heading. Vi skal ikke ha heading text, vi skal ha heading number. Se kapittel 1, ja. Det var lurt. Så må vi trykke oppdatering. Ha, se kapittel 0 var ikke så veldig smart da. Men oppdatert i hvert fall. Hvorfor blir det kapittel 0? Der, det er godt å ha smarte studenter. Forsøk en gang til. Yes, lurt. Nedtrykker F9 og oppdaterer det her. Så står det se kapittel 1 her. Men hvis det egentlig var innledning du ville referere til, så... Ja. Det er et stort spørsmål. Vi gjør det en gang til da. Problemet er at, som sagt, jeg bruker en versjon av Word som ikke har peiling på. Cross-reference. Innledning. Se kapittel 2. Greit. Og så fjerner vi kapittel 1. Hva? Men legg til den nye her da. Det er lurt. Så her. Nå fikk vi sånn som vi ville. Men det var godt du punkterte det der. Vi skal det egentlig. Altså poenget er, du har mange kapitler, men det var litt dumt å ta det første kapittelet, for det blir nok litt tull når du satt inn et foran det andre. Men du har mange kapitler, og her står det se kapittel 1, og det er egentlig innledningskapittelet du er interessert i. Det er ikke at det står 1 der. Så det er egentlig C-kapittel, referens til innledning. Og i stedet var innledning 2, da stod det 2 der. Nå er innledning blitt 1, da står det 1 der. Det er det. Altså... Et problem med tekstbehandler er at du kan bruke det på lavt nivå. Så veldig mange av de som bruker Word, de bruker det som en skrivmaskin. Men det er altså ingen skrivmaskin. Det er noe som er mye mer avansert. Og som sagt, veldig kort dokument, helt i orden, litt lengre dokument. Bruk de fordel du har til å automatisere alt. Det du har som muligheter, nå skal ikke vi gi Word-kurser, men det som er muligheter, det er å markere overskrifter. Gevinsten er bedre layout og automatisk innholdsfortegnelse. Alle referanser gir du selvfølgelig automatisk. Fordelig, uansett hva du gjør med dokumentet, så oppdaterer referansene seg. Men selvfølgelig, hvis jeg slettet innledningen, da vil jeg få problem. Da skriver jeg en reference, not found, med svære svarte bokstaver. Men hvis innledningen bare flytter rundt omkring, så vil han hele tiden holde kontakten med innledning.
eller figur 4, eller hva det måtte være. Den siste muligheten er at du kan angi bookmarks, som skal lage en sånn indeks bak i boken, der du har oppslagsord. Jeg bruker din uten å spørre. Men du skal lage en sånn, hvor finnes ordene på hvilken side, så gjør det automatisk. Så du får en del gevinster. Også har du her til venstre står det chapter 23, til høyre står det software engineering. Det er selvfølgelig ingen som skriver inn, det holder du orden på automatisk. Det er ikke helt enkelt, jeg fikk problem med en del Word-ting når jeg skulle på å lage den der, men ideen er i hvert fall her, at du løfter formaliseringsnivået, og du får veldig mye igjen. Så dere bør lære det selv, for dere kan sitte ute i bedrifter og skrive rapporter og andre ting, så er det en stor gevinst å kunne det her. Mer sto ikke det der. Ok, fort gjennomgang. Kapitteloverskrifter markeres som heading, figurtekst og tabelltekst. Bruker du insert reference caption, henvisning til figurtekst og kapitler med cross-reference. Indeksord markeres med bookmark. Tekstbehandler lager absolutt alt for deg. Ja, det her var at vi laget et system for 100 år siden, 94. Ideen var, vi har masse data om artikler. Når du driver forskning, så tar du kopier av masse artikler, og så laget vi et arkiv av alle de artiklene. Og i arkivet vårt så lå det sånne data som vi hadde plukket fra kilden over alt som var. Det her var jo før vi fikk internett, så det vi gjorde var at vi skannet forsiden på artikkelen, og så plukket vi ut de data vi var interessert i. Fordelen med det var at da hadde vi litt mer informasjon enn du har her. For det som står med store bokstaver, det er vanligvis titel på en artikkel. Det som står med bittesmå bokstaver, det er vanligvis forfatternavnene, og så videre, og så videre. Så da kan vi bruke layout også. Men la oss si at vi skal plukke ut årstall her, automatisk. Men det er det første tallet som forekommer, det står i parentes, det er 4 siffer, høyst sannsynligvis et årstall. Samme her, det står ikke i parenteser, men det står mellom 2 komma, høyst sannsynligvis et årstall. Årstall her, årstall her, årstall, og så har vi denne her. Ja, her har vi et problem. Årstall, sier vi, men det er årstallet som de beskriver, altså elektronisk valg i Litauen i 2011. Det er ikke sikkert at denne rapporten var utgitt i 2011. Men vi må bruke det, for det er det beste vi har. Årstall. Greit. Så vi, selv om disse her er satt på forskjellig format, så kan vi egentlig plukke ut en del data. Kan vi plukke ut fra forfattere? Men vanligvis vitenskapelige artikler så har du etternavn, komma, forbokstav, punktum. Og vi ser at hele veien bortover her, så er det åpenbart forfatternavn. Her også, samme format, forfatternavn. Samme format her, det står en and her, men det håndterer vi fint. Forfatternavn, forfatternavn. Her har vi ikke noe forfatternavn. Kan vi belute noe? Nei. Og HTTP-adressen gjenkjenner vi. Her har vi et lite problem. Er det 2 forfattere, eller er det fornavnet? Men sannsynligvis siden står komma og et navn her, så dette er fornavn til forfatteren. Så vi klarer å plukke ut forfatternavn, og vi klarer å plukke ut årstall. Klarer vi å plukke ut titel? Vel, etter årstallet så vil vanligvis titlet komme. Titel, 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 titel. Men hvor langt skal vi få sette? Her er det vanskelig. Er det slutten på titel? Nei, man får sette her. Og her et nytt årstall. Så sannsynligvis ville vi med et automatisk system regne med at alt det her er titel. Men tenker vi, til slutt pleier det å stå i institusjon, så vi kan jo gå tilbake lengs
helt til det. Og så sier jeg at det er instituttet, men det er to institutter, så her ser vi at vi får problemer. Igjen her, titel herfra til hit. Og så kommer det et forlag, og det kunne vært en del av titelen, men siden det står en by her, så sannsynligvis skulle vi klart det da hvis vi visste at Norton var et forlag, ellers har vi et problem. Så vi ser at vi får fort problem med titel og sted. Så vi ser at selv om du har dataene på en tekstlig form, så er det ikke helt lett å trekke ut fornuftige data fra det her. Vi kan trekke ut årstallet, med det eksempelet her, det går rimelig bra. Vi kan trekke ut forfatterne, det går også rimelig bra. Men titel får vi problemer med, for det er ikke noen klare skiller mellom titel og institusjon. Det var bedre når vi hadde det skannet dokumentet, for da så vi at titel var i store bokstaver, institusjonsnavn i små bokstaver. Så du kan bruke smart prosessering for å høyne formaliseringsnivået, men du kommer til å gjøre en del feil. Det er helt sikkert. Noen eksempler. I det, en gang i tiden, så var et navn et enkelt navn. Gjerne bare fornavn, eller når flere hadde samme fornavnet, så la man til sted og yrke. Sånn, Jon i Åsen, det ble etter hvert Jon Åsen. Sånn. John Baker, som var en baker, det ble John Baker. Så Smith, Baker, mange sånne, i hvert fall på engelsk, så yrke ofte brukt som navn. Men i dag så trenger vi et personnummer, en entydig ID, og da kan vi frigi navnet, akkurat det som skjedde. Du får lov å endre navnet ditt hvis du vil, for navnet betyr veldig lite for myndighetene. Du kan hete Per eller Paul eller Espen Askelad, akkurat som du vil, fordi at vi gjenkjenner deg ved hjelp av personnummeret ditt. En entydig ID. Andre entydige identifikatorer, brukernavn, er unikt inne i system. E-postadresse er unikt i verden. URL-webadresse er unikt i verden. Organisasjonsnummer, det er unikt i Norge. Bilnummer er unikt inne i et land. Så hensikten med de her er å løfte formaliseringsnivået og gi en betydelig forenkling ved framhenting og også koble sammen data. Fordi at navn er ikke entydig. Vi laget et system for et helsesenter på slutten av 70-tallet. Og det var før personnummer ble mye brukt. Og et virkelig problem med personnummer, det var det at de ofte hentet prøver og resultater fra naboen og unger og besteforeldre og andre, og da hadde ikke de personnummer. Og vi som var datafolk, vi sa jo at nei, vi må ha personnummer som entydig identifikator, men legene holdt på at de ville ikke ha det. Og den gangen var nok det rett, så det vi gjorde var å bruke navn. Også når du skrev Hansen, så fikk du vite fødselsdatoene, og så kunne du plukke ut hvilken Hansen det var, for fødselsdato var kjent, sånn cirka i hvert fall. Så da klarte vi oss uten en entydig ytre identifikator. Vi hadde en entydig identifikator i systemet, et systemnummer, men vi brukte ikke personnummer. I dag vil du helt klart bruke personnummer, men så vil du også kunne søke frem på andre data, sånn som navn, bosted, alder og så videre. De ID-systemene vi har er stort sett begrensning på å kunne ses av mennesker. Vi har altså sertifikat på plasskort. Vi har pass med bilde på papir. Men i IT-verden så trenger vi magnetstriper, ID-kort med chip og så videre. Det har vi så vidt fått. Skal du til USA så må du ha et magnetstripepass. Pass. Bankene i Norge har erstattet bankkortene våre med chipkort. Og kreditkortene med chipkort, som er sikrere.
Og så har vi strekkoder på varer, pasienter, container og så videre. Igjen for å kunne identifisere ting fort. RFID-brikker, det har vi på busskort, bomkort, når du skal gjennom en bom, fiskekasser har de RFID-brikker inne i. Det er akkurat samme som strekkode, men strekkoder har et problem at det kan slites vekk. Så der det er tøff behandling eller skal inn i vaskemaskinen og sånne ting, så kan RFID seg innbygget i plasten være bedre. Kvefribrikker på biler, du kjører gjennom bomringer, også et elektronisk ID-system. Kanskje også elektronisk avlesbare bilnummer. Hvorfor ikke det blitt realisert? Jo, fordi at de har dataprogrammer som klarer å lese bilnummer veldig bra likevel, selv om de er skrevet på den formen de er i dag. Vi er, jeg vet ikke om jeg nevnte det før, men på Osø borte i støperiet så vil de gjerne ta bilder av støpegodset sitt som en del av kvalitetskontrollen. Så de har et propellblad her, og så tar de frem kameraet sitt, og så tar de et bilde med et vanlig kamera, og så vil bildet bli overført trådløst til server. Det er ganske avansert. Du skifter minnekortet i kameraet, tar et helt vanlig kamera, tar ut minnekortet, setter inn et minnekort som har en VLAN-forbindelse. Så hver gang du får et nytt bilde, så sender du det til server. Men så har vi et problem. Hvilket propellblad er det her? Og hvis det her skulle fungere, så måtte operatøren bort hit og legge inn ID-nummer. Veldig tungvint og lett å gjøre feil. Så hva gjør vi? Jo, vi setter en liten blokk foran her. Der vi har en sånn pappkort vi bare vipper over. Vi har laget selv. 1, 5, 6. Og så registrerer vi det her. Akkurat som du registrerte bilnummer. Etter at bildet kom inn hit. Så identifiserer vi det her som blad nummer 156. Og så har vi, for å få enda større sikkerhet, så på denne blokken vår, så ikke bare står det 1, men det står også en sånn QR-kode for 1, og en QR-kode for 5, og en QR-kode for 6. Så programmet kan lese både den, men også QR-koden. Og QR-koden er rimelig sikker. Her kan du få problemer av og til, men QR-koden er 100% sikker. Så ideen er at du setter blokken foran bladet, tar bildet av bladet, bildet overføres hit, og her vil serveren gjenkjenne bildet ved hjelp av sånn bildegjenkjenningsprogrammer. Så du kan kjøpe, jeg tror vi kjøpte det for $100 eller et eller annet sånt på nettet. Men det var noen gratis versjoner også, men den $100 versjonen var noe bedre enn de andre. Så der bruker vi det, at du kan lese av ting. Der får vi nummer rett hver gang. Her er en annen tanke på å formalisere. Når jeg skriver e-post, så sier jeg new e-post, og så får jeg et blankt ark. Men du kunne tenke deg at du fikk et, du valgte hvilken type e-post du vil sende. Sånn? For eksempel møteinnkalling. Og du kan gjøre det i Outlook. Du kan sende et møteinnkallingsdokument. Fordelen med det er at da vil Outlook koble det til din kalender. Så hvis du aksepterer den mailen som sier at du skal møte i morgen fra 12 til 2, så vil det 12 til 2 bli lagt inn i din kalender automatisk. Du kan tenke meg at endring av forelesninger, ja, jeg skal endre et fag, første sånn, ny tid, nytt rom. Så hvis jeg sendte formalisert e-post, så kunne dette blitt endret for alle dere. Du kunne blitt Outlook for det, for det er jo et forelesning jeg egentlig kan definere som et møte. Fordelen er at data kan brukes direkte i mange system. Noen kan spørre seg, hvorfor ikke den ideen slått gjennom noe særlig større grad? Og problemet er at det er ofte mer arbeid å fylle ut et sånt skjema enn å bare sende mail og si at vi må få et nytt rom i morgen. Sånn, da må vi være på et nytt rom på universitetet. Grunnen til det, og så videre. Men akkurat for møter så kan det brukes. For de er såpass formaliserte. Men jeg må tenke seg at vi om noen år vil bruke mer av det her,
også for sånne ting som endringer, forelesning og sånne ting. Men det tar litt tid å få på plass systemene, og det tar litt tid å få på plass bruksmønster hos oss. Her er en standard HTML-side. Og vi ser vi bruker tagspråk. Her begynner head. Alle HTML-sider har en head. Et viktig punkt er titel. Her sluttes head. Her begynner selve bodyen. Og her ligger dataene. Alt er åpent. Kun formaliserte HTML-format. Vi kan søke i alt. Kan forstås av alle browsere. Ulempen er vi har formalisering på lavt nivå, stort sett på layout-nivå. Vi kan ikke beskrive dataene våre eksakt hva det er for noe. Dataene ligger ofte integrert i teksten. Så har vi databaser på nett. De har høyere formaliseringsnivå. Går du inn på SAS eller Norwegian, så er du inne i et høynivåsystem. Egentlig så bruker vi nettet på to måter. Og det er viktig å være klar over. Den ene måten er det åpne, frie nettet. Vi bruker Google, for eksempel, mot det åpne nettet. Det frie og det HTML-organiserte nett. Ja da, vi tar PDF for dere. Det er den ene måten vi bruker nettet på. Du søker Google, du går på nettaviser og så videre. Den andre måten er at vi bruker HTML pluss browser, altså Internet Explorer eller hva vi bruker, som grensesnitt mot databaser. Som for eksempel SAS, banken din, nettbutikker, og så videre. Så dette er en måte, dette er den andre måten. Når jeg snakker med på Google, så søker jeg altså de åpne websidene ute i verden, finner ting, leser ting, og så videre. Når jeg kommer her, så brukes HTML bare for kommunikasjon med datasystemet til SAS. Men når jeg kom inn i det systemet, så bruker vi høynivåbegreper som flightnummer, tider, flyplasser og så videre. Sammen når jeg går til banken min, når jeg er logget inn hos banken, så er det slutt på den åpne friheten. Da er vi inne i banken, og da kan vi gjøre masse bankoperasjoner på høyt nivå. De databasene som SAS bruker, bankene bruker, de har egne formater. De vil ikke bli sett av søkemotorene. Det som er inne hos SAS vil kun bli sett av SAS. Vi skal senere se på hvordan vi skal få til det her, hvordan vi kan kommunisere med sånne databaser, og hvordan vi kan hente frem data fra databaser. Eksempel bokbestilling. Vi har en nettside vi selger bøker og definert forskjellige typer bestillingsmuligheter. Vi kan bestille på e-post, webskjema, med data på e-post, eller data på XML-format. Eller så kan vi ha en direkte programinterface. Siden vi driver et lite forlag, så vet vi alt om det her. Hvordan skal vi motta bestillinger? Alle metoden har sine fordeler, og alle har sine ulemper. Bestilling over e-post, absolutt enklest. Send en melding til post at Tubok nå, si at du er interessert i Tubok Trondheim, sant? Og så videre. Fordelen er det enkelt, kunden definerer formatet. Fleksibelt, kunden kan si at han ser at frakt er inkludert i Norge, men hva det koster for boken til Danmark, spør han om. Han her skal ha 15 stykk, og lurer på hva som er pris, og så videre. Sant? Dette må behandles manuelt. Når vi får det her inn, sending, betaling, sjekke, betaling, statistikk, alt må gjøres manuelt. En risiko er at kundene kan glemme å oppgi sentrale data, sånn som adresse, men du har en toveiskanal, du kan bare sende reply og si hei, du må oppgi adressen. Så hvis du selger få bøker,
så det her er et greit system. Det vi har satset på, det er et webskjema. Fordelen er at vi kan kontrollere at alle data er med. Det sendes som en e-post fra webserveren til oss. Og det kan fordelen at kunden trenger ikke e-postkonto. Han bruker webserveren sin mailserver for å sende. Her må kunden ha sin egen e-postkonto, eller kan ikke han sende denne meldingen, men her kan han sende fra webserveren. Vi har en grei reply-mulighet, fordi at vi ber kunden oppgi e-postadressen sin, så vi kan da svare tilbake til kunden hvis det skulle være noen spørsmål. Det vi krever her er at kunden fyller ut vårt format. Derfor har vi begge deler. Det kan jo hende at det er en stor kunde som skal kjøpe 1000 bøker, så vi gjerne har en forespørsel til oss om priser og sånne ting. Han vil ikke velge den boken her og skrive 2000 her. Sant? Det gjør han ikke. For det vet han at han forventer rabatter når han kjøper så mye. Så det her er ikke one size fits all. Dette er greit for de fleste, men ikke for alle. Altså må du ha begge mulighetene. Vi sender tilbud til trykkerier, og noen trykkerier har bare sånne skjemaer. Problemet er at jeg har beskrevet det vi trenger i et Word-dokument. Til de trykkeriene som mail, så sier jeg vi vil gjerne ha tilbud på det vedlagte. Altså, på dette ser vedlegg, og så sender jeg mail. For de som ikke har mail, så må vi begynne å fylle ut sånne svære skjemaer. Gidder ikke. Sender ikke til de i det hele tatt. Da er tilfellet at jeg har en ferdig original. Jeg gidder ikke å taste den inn i et nytt format, fordi at de krever det. Men en privatkunde skal kjøpe en bok, vil ikke ha det problemet. Her for eksempel, i det skjemaet her, så har vi en kontrollskript som sjekker at de har oppgitt navn, postnummer, e-postadresse og så videre. Veldig enkelt. Her er det JavaScript. Du kan skrive det i PHP eller Visual Basic som du vil. Ok. Hvis nå noen har fylt ut dette skjemaet som viste dere, så får vi noe sånn som her. Fra Apache-serveren, det er firma, eller vi har et firma som driver en Apache-server, som da sender en melding til oss til bestilling av Turbok nå. Og så står det her navn, adresse, poststed, e-post, telefon, bok, antall og mulig kommentar. Vi har definert de ledetekstene her, men vi ser dette er et formalisert format. Hvis vi ville, kunne vi håndtere disse e-postene automatisk. Så det er lett å plukke ut data automatisk som det står her, siden vi har et fast format. Det gidder ikke vi å gjøre, for vi ender jo opp, vi var jo tenkt oss å skrive merkelapper for det her, så vi kunne klistre utenpå konvolutten. Men vi ender jo opp med å skrive konvolutten med hånd. Det er like enkelt som vi begynner å sette i gang en printer for å skrive noen få merkelapper hver gang. Men vi kunne jo spart litt, for da kunne jeg lage et program som tok denne meldingen her og håndterte det automatisk. Det var ikke mulig hvis meldingen kom som e-post. Et annet alternativ her er å bruke XML eller noe annet i et sånt format som det her. Det kan motta en server, mulighet for fullautomatisert behandling, men skal du fullautomatisere bokforsendelser, så må du ha mulighet ikke bare til å ha adressen utenpå konvolutten, men også til å putte boken i konvolutten. Så det er et automatisk system som kanskje Haugenbok har, men som vi ikke har. Og det er mindre fleksibelt. API-løsningen, da vil bestillingene gå direkte mellom kunden og forlagens datasystem. Dette vil jo da være tilfelle hvis kunden er en bokhandler eller bokhandlerkjede. Fordelen er at kundesystem kan få frem alle data om boken. Kundesystem kan generere bestilling automatisk, og bestilling kan gå direkte inn i forlaget sitt datasystem. XML vil være en kandidat for et sånt system. En annen måte, vi får automatisk genererte bestillinger fra ARK. Det som skjer er at det er en bokhandel, ARK Oseby, ARK et eller annet sted i Norge, de bestiller en bok, de gjør det i sitt eget datasystem, så vil ARK generere en PDF som de sender til oss for den bestillingen. Fordelen er at bestillingen alltid inneholder de data som trengs, og at det kommer som en e-post,
som alle kan motta. Ulempen er at vi mangler en reply-mulighet. Det er ikke helt gjennomtenkt. Ark skulle sendt denne her fra bokhandleren sin e-postadresse, så vi kunne si i reply, vil dere virkelig ha nye bøker, dere klarte å bli billigere å kjøpe tid? Sånt. Vi kan ha tilbud hvis du kjøper 10 bøker, så får du fraktfritt eller et eller annet sånt. Så det er veldig greit å ha mulighet til å kommunisere tilbake til den bokhandleren som genererte bestillingen, og det har vi egentlig ikke her da. Egentlig så det forlagen har gjort, det er gammeldags konservativ IT. De har tatt de bestillingene som før gikk på papir fra en bokhandel til oss og lagt inn i et datasystem. Men tankegangen er sånn som det var i den papirbaserte verden. Her har jeg forsøkt å tenke nytt. Hvorfor kan ikke vi gå direkte inn i bokhandlene og se hvor mye de har av vår bok? Og når Ark selger sin nest siste turbok for Romsdal, så kunne vi se det, og så kunne vi komme med flere bøker til Ark. Det er selvfølgelig avhengig av boken av status som en de ønsker å ha hele tiden. Det kan hende vi er kjedeglade for å selge det siste eksemplaret av den boken. Sånn, en bok som er på ferd med å gå ut. Men hvis det er en bok som de ønsker inne hele tiden, så kunne det her skjedd automatisk bestilling. Kanskje vi kunne si til Ark, vi passer på at dere alltid har bøker, vi sender aldri fakturer til dere, men når dere selger en bok, skal vi ha så mye per bok. De pengene skal dere sende til oss. Så i stedet for å ha bestillinger, fakturer, alle begrepene fra papirverden, så kan vi tenke en helt nye måter å gjøre det på. Sånn, radikale nye måter, så kanskje fordel på bokhandleren og fordel for forlagene. Men så langt ikke en kommet, en er mer enn nok med egentlig å flytte papir over til datamaskinen. Mange muligheter, alle fordel og ulemper. Men så må man være litt forsiktig med formaliserte løsninger i uformaliserte omgivelser. Kontakt, bokhandlerkjede og forlag kan formaliseres, men neppe kontakt med noen vanlige bokkjøpere og forlag. Her er webskjema eller e-post. De er de to mulighetene vi har i dag. Noen ringer oss også og bestiller bøker. Vi er gode til alle. Så med kunden er vi fleksible, men med bokhandleren så har vi nok muligheter for å effektivisere. Helt til slutt skal vi ta på en liten case. Nordli Libris fikk den meldingen her for noen dager siden. De er en stor bokhandlerkjede. De ber om at du som leverandør benytter elektronisk faktura neste gang du fakturerer oss. De har tatt i bruk elektronisk faktura som er foretrukne, og etter hvert eneste alternativ til mottaker din faktura. Nå fikk jeg en mail her ved juletider som sa det at fra 1. juli så skulle de bare akseptere elektronisk faktura. Denne her er litt vagere. Vi vil også understreke at PDF-faktura ikke regnes som korrekt e-faktura. I en overgangsfase. Men hva skjer den dagen Nordli Libris sier vi godtar ikke lenger PDF-faktura, vi vil ha en elektronisk faktura? Det er ikke noe hokus pokus å sette opp en elektronisk faktura, men det koster mellom ja, si 20 000 kroner pluss noe per faktura. Vet du hva vi sier da? Ok, da leverer ikke vi til dere lenger. Det er klart at det er en fordel å ha boken i Nordli-butikken, men det er jo en Ark-butikk rett ved siden av, så de som går inn i boken med den ideen å kjøpe boken, de, hvis de ikke får noe Nordli, så kjøper de hos Ark. Så det er ikke sikkert det er noe stort tap for oss. Men 10-20 000 kroner, det er ikke verdt i forhold til det salget vi har til Nordli-butikker. Så de forsøker å tvinge på oss en formalisering som koster penger. Så finnes det en gratisløsning her der du kan en midlertidig løsning der du kan sende noen få fakturer. Så vi må se litt på den. Men her er problemet at de har tenkt feil. Jeg forsøker å fortelle dem til det, men de klarer ikke å forstå det. Hvorfor vil de ha elektronisk faktura? Jo, for da kan deres datasystem behandle den automatisk. De kan trekke ut kontonummer, de kan trekke ut beløp, de kan trekke ut hvilke bok de har, og så videre. Så de kan betale den fakturaen uten inngrip av mennesker. Så det er effektivt for dem.
Ok, hva med en PDF-faktura? Jo, det er fullt mulig, det har ikke de forstått, å trekke ut også data fra en PDF-faktura. Det er enkel sak. Men det forutsetter at den PDF-fakturen er laget på en helt fast form. Så kontonummer, organisasjonsnummer, beløp og alt står i faste felt. Så jeg har sagt til dem, hvorfor kan ikke dere få små forlag, sånn som oss? Bare si, dere kan fortsette å sende på PDF, men da må det se slik ut. Og hva gjør du med de PDF-ene som ikke ser slik ut? Jo, du bare sender de automatisk tilbake igjen til det forlaget sendt, og sier, denne PDF-en inneholder ikke de feltene som vi krever i vårt format. Se her for standardformat. Og så kan du til og med også oppgi en sånn testside, der du kan teste om fakturaen din blir godtatt av Noli Libris. Så da har de fått et fleksibelt system der folk kan fortsette å bruke PDF, bare at de må formalisere PDF-ene. Dette her, altså nå tar det helt med ro, for de kommer ikke til å klare å gjennomføre det. Dette er et, egentlig sier, du må sende elektroniske fakturer, men om du ikke gjør det, kommer vi til å godta det. Det er egentlig det de sier her da. Men hadde jeg vært de, så ville jeg hatt den PDF-løsningen som er fleksibel. Eller en mail-løsning. For hva er det de gjør med denne elektroniske fakturen? Jo, de har faste felt for alle de verdiene. Vi kunne sendt dem en XML, vi. Sånn. Kontonummer, slash kontonummer, beløp, og så videre. Så det er en annen måte å gjøre det på. Men du må ikke tvinge disse her forlagene, disse små forlagene til å bruke store beløp på noe de kanskje ikke får igjen her. Så det er greit at de ønsker å formalisere verden. Det er store fordeler med å formalisere verden, men de går litt dårlig til verks. Yes. Da er vi ferdige i dag. Da er det ingen forelesning torsdag, men torsdag er det øvingstime nede i labben. Og den står på nett hvilken lab det er.